Jesus var 7 år gammel og bodde i Alexandria i Egypt sammen med familien. Det var 2 guttegjenger i gaten, og han var med i en av dem. Det var sent på ettermiddagen. Vi lekte, gjengen min mot gjengen hans, og da han løp på meg igjen, kraftig som han var, større enn jeg, og fikk meg ut av balanse, kjente jeg kraften strømme ut av meg da jeg ropte, «Du kommer aldri til å nå fram!» Eliezer døde som følge av forbannelsen. Jesus var vettskremt og ville gjøre det ugjort, men familien ville ikke la han få lov. Likevel smatt han ut og vekket Eliezer til liv igjen. Dette førte til at de fikk folket i tømmermannsgaten mot seg. De kunne reise dit de hørte hjemme, mente de. Hjemreisen til Jerusalem startet derfor noe før enn tenkt. Veien dit gikk først med skip til den vesle havnen Jamnia. Deretter gikk det til fots. Kun ett esel kjøpte de, som gamle Kleopas red på. Hele barndommen hadde Jesus hørt små ymt om ting som hadde hendt som han ikke forsto. Hver gang han forsøkte å spørre faren, ble han fortalt at han ikke skulle spørre om noe. Han ville få rede på alt når tiden var inne. Jakob, broren til Jesus, hadde hele livet vært sjalu på ham. Han visste hva som hadde skjedd og hvorfor, og en dag da fortvilelse og anger tok overhånd, fortalte han alt han visste. Dette er en velskrevet fortelling om Jesu barndom. Anne Rice makter å gi en troverdig fremstilling av en ganske alminnelig Guds oppvekst i en jødisk storfamilie, som alt fra fødselen av bærer på en både fascinerende og skremmende hemmelighet.